Det der, det Daniel. Og dette min leilighet. Jeg heter Jonas. Og han skal ut. Det startet da kjæresten min slo opp med meg. Det er ikke deg. Det er meg. Samme kveld dro jeg på fylla. Der møtte jeg Daniel. Ekskjæresten min, da hun. Han var i samme situasjon. Camilla, hun kastet meg ut. Man, jeg er 27 år og hjemløs. Vi fant fort tonen. Du og jeg, vet du, vi trenger ikke dame. Vi har hverandre, vi vet. Amen. Amen. Så sa jeg noe som jeg kom til å angre på i lang tid. Du skal flytte inn hos meg? Ja! Jævlig god idé! Ja! Jeg blir sånn i fylla. For å forsikre oss om at avtalen ble tatt seriøst, skrev jeg en kontrakt på et kebabpapir. Kontrakt! Sted! På fylla! Du, Daniel Olsen, skal få bo hos meg for alltid. Ja! Gratis! Lite visste jeg at dette var et juridisk bindende kebabpapir. Dagen etter var den her. Jeg husker jo ikke en dritt fra dagen før. Hallo, din nye romkamerat er omkommet! Hvem faen er du? Det er meg, Daniel! Der kan ikke du holde deg litt da. Takk skal du ha. Humøret hans svinger. Faen, det var skikkelig flott da! Veldig. Som du ser han nå er han gjerne i perioder. God morgen. Din i dag. Ok. Jeg har prøvd alt for å få han ut. Hei, Jonas! Er du der? Nøklene mine funker ikke! Jeg har virkelig prøvd alt. Alt. Ass, putekrig! Kom igjen, ass! Men mannen tar jo ikke et hint. Det er ikke sånn at jeg ikke liker deg, liksom. Hva så du, Camilla, sånn? Så fikk jeg en idé. Hei, kunne du satt meg over til Camilla Børsson? Hei du, det er Jonas Sandvold som ringer her. Daniel, han savner deg så fælt. Nå har han begynt å dusje mer enn to ganger i uka. Og jeg vet det, og det er han så lei seg for. Mener du det? Kjempebra. Så snudde plutselig lykken seg. Det skal vi ligge til her, Jonas. Men jeg tok feil. Jonas! Jeg er tilbake! Hils på Camilla. Siden du var så hyggelig å hjelpe oss, har vi bestemt oss for å hjelpe deg gjennom denne vonde tiden. A friend in need is a friend indeed, ha? Så nå... er vi tre. In the truest sense of the word, we've seen the powers he possesses. He sometimes takes into the Swiss style hotel, built in 1896, where